jeg har vært på SM før også, så jeg håper de fleste har glemt det. Jeg avkjente militærtjeneste på Gardermoen, og da var vi rett som det var innom SM og laget litt styr og bråk. Jeg bare åpner med å si at jeg vil gjerne ha et demonti i dag, for at i Dagbladet i går så gikk min fantastiske partileder Siv Jensen ut og påstod at jeg ikke var en bråkmaker. Det vil jeg demontere med en gang. Det vil bli utrolig mye støy fremover. Gratulerer med dagen! Det er en fantastisk dag, helt i FRP-ånden. Sola forsvant litt nå, det var for at ikke jeg skulle bli for varm når jeg tar av her nå etter hvert. Jeg registrerte det siste jeg registrerte nå, det var at han er lederen i Arbeiderpartiet. Jeg er litt usikker på om det var Gahr Støre eller Jonas, men han var i hvert fall i Bergen. Og han snakket om solidaritet. Han gikk til frontalangrep på Fremskrittspartiet og Høyre. Fordi at vi manglet tanken om solidaritet. Særlig overfor disse båtflyktingene og den tragedien som skjer i Middelhavet. Og norske arbeidstakere. De fikk ikke nok solidaritet av oss. Men også sier det at, og så siterer jeg Martin Tranmæl som sa et eller annet sånt som at vi skal ha beina godt planta på jorda, men vi skal se utover. Ja, det er godt sagt av partilederen i Arbeiderpartiet, altså. For er det noe jeg har erfart etter snart fire-fem perioder på Stortinget, så er det jo det at Arbeiderpartiet har gjort det motsatte. De har jo ikke hatt planta beina på bakken i hele tatt. Beina har jo stått rett til værs, og så har alt det andre vært nedgradt, akkurat som strutsen. I 8 år under de rødgrønne så har alt i Norge stått bom stille. Bom stille! Jeg var 4 år leder i justiskomiteen med et budsjett på over 30 milliarder, og på Stortinget så flytta vi ikke på et komma. Jeg var leder i samferdselskomiteen i 4 år, Ketil, og vi fikk ikke flytta på et eneste komma i løpet av 4 år. Nå er det helt annerledes. Nå er det interessant, for hvis man skal snakke om solidaritet, så synes jeg at på 1. mai så bør Arbeiderpartiet snakke om solidaritet for de 600 000 menneskene som ikke har fått tilpass å komme inn i arbeidslivet. Jeg synes Støre kan snakke om de 284 000 menneskene som sto i sykehuskøen når vi tok over. Jeg synes Støre skal snakke om alle disse menneskene som har hatt enorme problemer og stått i kø for å få hjelp innenfor psykiatrien. Jeg synes Støre skal snakke om at han gjennom 80 år ikke har gjort noen ting i forhold til brukerstyrt personlig assistanse. Jeg synes Støre skal snakke om alle disse barnevernsbarna som ikke får den kompetansen og hjelpen som de har fått gjennom 80 år. Jeg synes Støre skal snakke om det store forfallet vi har hatt innenfor infrastruktur og offentlige bygninger. Jeg synes Støre skal snakke om alle de milelange køen som vi har arvet etter Arbeiderpartiet og 80 år. Men, og da er det. Og så merker jeg meg også en annen interessant sak, for at Geir Kristiansen har hatt tale. Jeg har ikke fått med meg talen til LO-lederen, men jeg har fått med meg at hun har flotte tenner. Og det synes jeg er helt fantastisk. For LO-lederen har gjort det samme som meg. Altså brukt annet område, tatt annet initiativ for å få nye tenner. Jeg har rest på en annen plass. Jeg registrerer at en rekke toppolitikere i Arbeiderpartiet, og jeg er stolt av meg at Stoltenberg bare bruker private alternativ, både innenfor omsorg og utdanning. Jeg er stolt av at den Støre bruker private alternativ, innenfor skole, omsorg og så videre. Fordi de gjør, de velger Fremskrittspartiet sitt alternativ, men poenget er, det er en så veldig dobbeltmoraler. For når Stoltenberg og alle i Arbeiderpartiet, Støre og Jonas og Gahr, snakker om at de skal sørge for tilbud, så nekter de alle oss andre å ta og gjøre det de gjør, nemlig velge andre alternativ, for det er kø innenfor den offentlige sektoren. De har hatt en misjon, og det å sørge for, og det er jo helt i tråd med venstresiden i norsk politikk, sørg for at det er kø. Sørg for at det er kø, for da må samtidig be om almissa av dette Arbeiderpartiet. Kom ikke her og snakk om solidaritet til Fremskrittspartiet, for nå skal vi løse alle disse flokene vi. Nå, bare etter 1 år, så har sykehuskøen gått ned med 15 000. Alle disse som har stått i kø, og som vi skal ha inn i fengsel. Anders Anundsen er ferdig med å løse dette nå.
så får vi kritikk for at vi bygger kapasitet for å få de kriminelle inn I fengsel. Det var kø foran domstolen, kø foran kriminalomsorgen, kø overalt. Og da får vår justisminister kritikk for at han får en måloppnåelse der at dette går ned. Det var til og med kø for å få på plass eller få opp politidekninga. Hva har vår justisminister gjort? 700 politistillinger, nye politistillinger. Oppklaringsprosenten har gått ifra 38 til 45% snart. Og så sier man at de ikke leverer. Ketil var nettopp opp. For første gang I historien nesten, så forfallet på infrastrukturen stoppet på vei. Og nå skal Ketil da sørge for å bygge opp standarden. Og så får vi kritikk for det. Jeg registrerer at venstresiden I norsk politikk over det ganske land, har tatt fram 200 år gamle paroller. Ja, selvfølgelig. De skal stu klokka tilbake. Tilbake må klokka skrues, for vi kommet til 2015. Og det verste som kan skje, det jo at folk flest får valgmuligheter, valgfrihet. For hvis de finner ut at folk får valgfriheter, så stemmer man ikke på venstresiden ved neste korsvei. Det verste som kan skje for venstresiden I norsk politikk, det at folk finner ut at de kan dekke sine egne behov. Det det verste som kan skje. Og så registrerer jeg at nå plutselig så har Arbeiderpartiet oppdaget noe som heter for folk flest. Frihet for folk flest har de finnet ut nå. Men frihet for folk flest I Arbeiderpartiet må aldri blandes sammen med Fremskrittspartiets frihet for folk flest. For Arbeiderpartiets definisjon på frihet for folk flest, det økte skatter, mer avgifter, flere påbud, flere forbud, enda mer regulering. Og den som litt oppegående skjønner at det det motsatte av det Fremskrittspartiet ønsker seg. Vi har redusert skatteavgifter med 13 milliarder. Vår regjering og våre statsråder, det første de gjør når de kommer på jobb om morgenen, så sier de til sin administrasjon, finn en forenkling I dag også! Fjern en forskrift I dag også! Og det fjernet flere tusen reguleringer. Mens vi har sittet I regjeringen I 1,5 år. Vi vil det motsatte av Arbeiderpartiet på dette feltet. Arbeiderpartiet har blitt et utgiftsparti av dimensjoner. Landsmøtet Arbeiderpartiet nå sist, ja, de spøtta ut hundrevis av milliarder. Ja, blant annet så var det enkelt å si at nå skal vi ta imot 10.000 flyktninger fra Syria. Mens Støre I Stortinget går, jeg vet ikke om det var Støre, kanskje det var en gale. Så sa han, nei, da var han ikke så sikker på likevel. Men I Bergen I dag, så sier han, vi skal ta imot 10.000 syriske flyktninger. Og så sier Gahr at det koster ca. 2 milliarder. Ja, det bare den engangskostnaden på introduksjonsstønaden, ikke sant? 10.000 syriske flyktninger koster de 5 første årene minst 10 milliarder kroner. Men de skal jo ikke kastes ut heller da, etter 5 år. Så vi må jo ha livstidskostnader, og da snakker vi om 60-70 milliarder kroner. Og så skal alt plutselig bli gratis nå med Arbeiderpartiet. Skole, mat og helt skole og ja da, you name it. De bruker peng som en, nei, ikke full sjømann. Fulle sjømann finnes ikke. Poenget, nå har vi sittet I regjering 1,5 år. Sylvi Listhaug, vår landbruksminister. 2014, det beste året innenfor landbruk på 10 år. Vi måtte altså komme til I 2014 før at vi fant ut at en sau var en sau. Og det har altså Sylvi fått det. Et toppår I norsk landbruk. Det lenge siden det har blitt nedlagt så få bruk. Det har aldri vært så høy investeringslyst innenfor landbruket. Dette plager noen selvfølgelig. Og det har aldri, det lenge, jeg tror det 30 år siden at avlingene har vært så bra. Det skyldes jo selvfølgelig litt godt vær. Men så var vi også tydelig I valgkampen I 2013 da. På at I 2014 så skulle det bli mer vær.
Og det ble det. Køa innenfor eldreomsorgen. Nå får vi altså I Fremskrittspartiet gjennomført et forsøk med Fremskrittspartiets modell for å løse eldreomsorgen. Løse utfordringene der. Sånn at du kan få en verdig eldreomsorg I dette landet. Nå iverksettes en prøveordning. Og tro meg, når denne prøveordningen har virket, så blir den innført permanent. For det den eneste løsningen som Jon Alvheim og Carl I. Hagen fikk kritikk for og fått kjeft for, ble fremmet på 80-tallet, etter henne. Og nå blir det I hvert fall et forsøk på det. På sykehus. Jeg registrerer at presse og mange opptatt av disse, denne ståhjulingen som Fremskrittspartiet har fått gjennom. Og så to flasker rødvin. Det liksom det vi har fått til, da. Men altså, legg merke til alt som skjer nå etter hvert. Bare på sykehus, 2,4 milliarder. Sykehuskøen går ned, ventetiden går ned. Pasientvalgene mye friere nå enn noensinne. Og køen går ned. Det løser seg. Ventelistene betydelig redusert nå. Innenfor psykiatrien, betydelig midler inn, 300 millioner. På brukerstyrt personlig assistanse, 300 millioner. Vedlikehold på infrastruktur, milliarder, 7 milliarder ekstra. Og det samtidig som at vi altså har redusert skatteavgifter. Noe som var helt umulig I 2013. Man kan ikke både gi velferd og skatteavgiftslettelser. Beviset ligger der nå, og det kommer mer. Det kommer betydelig mer enn det som ligger på bordet nå. Norsk arbeidsliv. Arbeiderpartiet burde skjemmes, vet du. De burde skamme seg, egentlig. Når de ikke, og jeg registrerte også at Støre nå da I Bergen sa han skulle reversere alle endringene som denne regjeringen gjør på et moderne arbeidsliv. Blant annet her med midlertidig ansettelse. Hvis det sånn at de så imot midlertidig ansettelse, hvorfor kan vi ikke forby det da? Det ekstremt mye midlertidig ansettelse allerede, særlig offentlig sektor. Det vår arbeidsminister Robert Eriksson faktisk gjør, han tilpasser lover og forskrifter til dagens system. For at det skal bli fleksibilitet for norske arbeidstakere. At man kan velge selv I mye større grad. Det blir fremstilt nærmest nå som at norske arbeidstakere skal jobbe livet av seg fremover. For at vi åpner på enkelte områder. Man skal ikke jobbe noe mer. Man kan jo jobbe litt mer når man ønsker det, og litt mindre I andre perioder. Det tilpasser familien, tilpasser behovet I mye større grad. Og det vil også garantert sørge for at flere får foten innenfor arbeidslivet, særlig innvandrere og ungdom, ikke minst. Det det som målet vårt, men Arbeiderpartiet vil jo fortsatt holde disse 600 000 da, under arbeidslivet, for det ville jo bli en katastrofe hvis flere fikk arbeid. Så dere med solidaritet synes jeg ikke Arbeiderpartiet overhovedet skal bruke en energi på, for det har de glemt, og det ingenting som tilsier at Arbeiderpartiet, om de måtte komme til I posisjon noen plass, vil endre seg på dette området. Derfor skjer det sånn, solidaritet I forhold til flyktninger. Jeg registrerer at Arbeiderpartiet en dag sier 10 000 syriske flyktninger, neste dag gjør det ikke. Og da vi usolidarisk. Ok, jeg garanterer at mitt landsmøte vil I mye større grad enn Arbeiderpartiet sørge for at vi hjelper I nærområdene. Jeg vil garantere at mitt landsmøte I mye større grad enn Arbeiderpartiet vil sette inn tiltak I Middelhavet for å stoppe denne flukten som disse menneskene ut på. Og jeg tror at jeg på vegne av mitt landsmøte også kan garantere det vil være uaktuelt, Jonas, å være så useriøs å ta imot 10.000 syriske flyktninger over natta. For det sitter 5.000 mennesker allerede der ute som skal plasseres I kommunene. Der det også kø. Det kø, kø. Det sitter 14-15.000 mennesker I mottak I dag. Det blir totalt useriøst å ta imot 10.000 syriske flyktninger nå. Men vi skal hjelpe 250.000 vi. Gjennom å bistå med bevilgninger sånn at vi hjelper I nærområdene, I Jordan, I Libanon og I Nord-Afrika, og så videre. Det som usolidarisk, Jonas,
Det det at du og Arbeiderpartiet vil hjelpe 10.000 i Norge, mens Fremskrittspartiet vil hjelpe 250.000 i nærområdene. 240.000 flere mennesker vil få hjelp med Fremskrittspartiet sin politikk i motsetning til Arbeiderpartiet, og det er realitetene, og det skal Fremskrittspartiet sitt landsmøte slå fast en gang for alle i løpet av dette landsmøtet. Ha en kjempeflott dag! Og vær vår garantista i forhold til at når vi går mot kommunevalget nå, så skal vi vise Arbeiderpartiet og venstresiden i norsk politikk at de kommer ikke ut av for oss på noen slags måte. Ut og kjempe med nebb og klør. Vi skal vinne denne kampen også. Takk for meg.